Velkommen til årets første VGTV-sending. Mitt navn er Linda, og med meg her så har jeg Maria. Vi er to av flere programledere som skal lede dere gjennom disse VGTV-programmene. Og ja, i dag er det første program, og vi har ganske mye spennende gjester. Det stemmer, Linda. Vi har masse spennende på tapeten i dag. Vi skal blant annet få besøk av Kvelertak, og han som står bak to av musikkvideoene deres. Men først så har vi fått besøk av bookingansvarlige på Rocken, Anna og Sturla. Velkommen. Tusen takk. Tusen takk. Kan ikke dere fortelle oss, hva er det som skjer under årets veka? Det er mye. Vi har jo en del konserter som vi kan snakke litt mer om, men vi har da Best of Open Mic, kan vi. Hvor da vi har samlet det beste som har vært på Open Mic her på Rocken i løpet av de siste året. Og satt det sammen til en helhetlig og litt mer underholdende greie. Eller underholdende, det er jo underholdende med alle, men mer kvalitet over det da. Vi har skidag, for eksempel, i Ørsta. Hvor da vi starter og sender alle sammen og går i alpinbakken. Og så har vi afterski her på Rocken etterpå, og avslutter da med kjempedisco. Superduper vekedisco. Superduper vekedisco. Som er en stor begivenhet. Kjempestor. Ja, det har vel kommet folk fra Ålesund for å være med på den. Ja. Vi har jo, ja, først og fremst har vi jo revyen, som da vi har sett litt da, og gleder oss veldig til. Den starter nå på fredag. Så har vi Pecha Kucha på mandag, hvor det skal være mange forskjellige foredragsholdere som får 20 slides, og så skal de snakke i 7 minutter eller noe, det er vel 20 sekunder per slide. Det blir sånne korte foredrag. Og så har vi livlig lørdag, lauredag. Veldig viktig å få med seg. Og konserter da, sånn som i dag er det jo Kvelertak. Og så kommer Heisekite og Team I. Og Maria Mena og Emilie Nicolas og Lissi på lørdag. Ja. Ja. Og så er det speed dating da. Speed dating på Valentine's Day. Med rødkors. Det er veldig verdt å få med seg. Jeg tror det kommer til å bli en stor begivenhet. Ja. Men hvordan er det å sette sammen en sånn type arrangement som dette? Det er mye arbeid, mye møter. Veldig mye møter. Veldig mye møter. Mye telefoner man skal ta overalt, og stand som skal settes opp, promotering. Men så har vi jo, jobber jo i et styre hvor alle har forskjellige oppgaver. Så da har vi i hvert fall litt oversikt over hva du selv gjør da. Men det blander seg jo etter hvert. Ja, det kan vel si sånn at selv om vi er booking, og noen andre er tekniske, eller noen andre er personalansvar, eller hva det er her på Rocken, så er egentlig man gjør alt i VG-styret, så vi samarbeider alle om alt. Og kort, hva er det dere gleder dere mest til? Sturla gleder seg mest til speed dating, det kan jeg si. Tusen takk for at dere kunne komme hit i dag. Lykke til med veka. Tusen takk. Takk. Vi gleder oss i hvert fall veldig. Og så er det sånn at vi har flere utegående reportere, og veka hadde ikke vært til, hadde ikke det vært for alle de frivillige. Mange av disse, de er studenter. Derfor har våre utegående reportere vært ute og tatt pulsen blant studentene i Volda. Ta en kikk på spalta vår, VekaPuls. Hva rimer på veka? Steka. Hei, hei! Det er liksom så pølse. Det er liksom ingenting som rimer på det. Diskoteka. Vil du bli med å dreka? Veka. Reka. Skal vi ha noe drikke? Leka. Den som er med på veka måtte holde steka. En typisk veka-entusiast. Det var den som har kjøpt seg bånd og går på alt. En som jobber på teknisk, veldig glad i alkohol. Tynne, høye, veldig opptatt av kabler. Og han står alltid forrest på alle konsertene og headbanger. Mitt beste vekaminne må være veka for 2 år siden. Da var det DDE. Ja, jeg ble jo slått ned. Vekerevyen. Masse lokale høvdinger som skulle markere sitt territorium. Exhibit i fjor. Og da kommer hun jenta i sånn slow motion, og bare tar håret mitt, bare drar meg i bakken, så jeg faller jo. Så langt til ingen, så jeg satser på et fett bra til i år. Men jeg vet hvem hun er da.
Så hvis du ser på det her, så må du passe deg. Jo, vi har alltid høye forhåpninger til veka, fordi at det er så mye flinke folk i Volda, og de får til å skaffe masse flotte artister. Og, ja. Så når det er veka, så satser vi på at de har fått tak i det beste. De har gitt ut to kritikerroste album. De fikk levert sin gullplate av selveste Dave Grohl fra Foo Fighters. De vant Spellemannspris for beste metallplate, og forrige uke så fikk de også to gaffapriser for beste norske plate og beste norske band. Vi har fått besøk av to av medlemmene i Kveldtak. Velkommen til dere. Takk for det. Tusen takk. Kan ikke dere fortelle oss litt om hvordan dette kvelertaklivet er? Ja, det er greit. Det er kjekt. Mye spilling, mye reising. Og vi er veldig heldige som får lov til å holde på med det vi holder på med. Ja. Det er sånn det. Hver dag er en fest. Ja. Og så spiller vi konserter. Så det er egentlig det. Det er veldig mye av det samme. Mm. Men det er veldig gøy. Spesielt nå om dagen har det jo vært ekstremt kjekt. Men hva er det som er historien bak Kvelertak? Historien er jo egentlig bare at med boys som hadde lyst til å spille i band. Og så ble det et band, og så gikk det overraskende bra. Og så har vi bare gjort det siden. Mm. Nå har vi vel kjørt på i 4 år med konstant turnering. Så det er ikke noen hokuspokus enn det. Men tekstene deres, de er jo på norsk. Og den siste tiden så har jo dere blant annet turnert i USA, i Australia og i Japan. Der snakker du ikke norsk. Hvordan blir sangtekstene mottatt? Er det så at folk står og synger med? Ja, det gjør de også for så vidt, men jeg tror ikke folk... Jeg tror det er så stor forskjell, men jeg tror ikke folk i Norge heller egentlig kan tekstene våre. De er jo ikke nye platecover eller noe sånt. Så folk står jo egentlig bare og skriker med. Det de kan. Jeg tror ingen av de helt vet hva de synger, uansett hvor med henne. Nei, det er festlig å se da. Det er kult å dra til Tokyo, og så har du en galne japanere som gauler på norsk, eller prøver. Men det finnes jo folk som prøver å tolke tekster og liksom høre og sånn, men jeg har enda ikke lest noe som gir noe mening. Nei. Så, nei, men det funker jo. Jeg tror liksom grunnen til at det funker er fordi altså, det er ikke så mye fokus på tekst i Kvelertak, da. Altså, vokalen til Erlend er mye mer en del av... Altså, det var et helhetsprodukt, da. Altså, er det veldig mye melodi i gitarer, og liksom, det er veldig fingrende, altså, det funker. Mm. Liksom ikke å ha så fokus på hva det blir sunget om, så lenge det er heavy og sett på min. Det har jo blitt uttalt at det ikke er det norske bandet siden A-ha. Hva er deres forhold til A-ha, egentlig? At vi er det norske bandet siden. Det beste norske bandet. Ja, det beste norske bandet siden A-ha. jeg liker A-ha veldig godt. Mm. Tror jeg egentlig alle i bandet har en sånn greit forhold til A-ha. Ja, avslappet forhold til A-ha. Mm. Det har jo litt annen musikk, så det er ikke de som er inspirasjonen, da. Nei, men jeg tror kanskje folk ville blitt litt overrasket over hvor mye forskjellig inspirasjon, på en måte. Kom ifra, det er jo ikke sånn at vi bare hører på hard musikk heller. Men det er jo bare et kompliment det å bli sammenlignet med A-ha. De har jo fått til ganske mye bra ting, både i Norge og i utlandet. Mm. Musikkmagasinet Rolling Stone, de kåret albumet deres Meir til andre plass av beste metallplater i fjor. Yeah. Hvordan er det å få en sånn anerkjennelse? Det er jo kult da, altså Rolling Stone, det har man jo hørt om mye i oppveksten. Det er jo det første de har skrevet om oss. Oi, tror jeg. Det er ikke anmeldt noe, har ikke anmeldt albumer som det bare kom inn på andre plass. Så det er jo dritfett at folk ser pris på det man holder på med. Og... Ja, det er jo en stor anerkjennelse å få det på slutten av året. Jeg tenker også på hvor enormt mye band og plater som blir gitt ut i løpet av et år. Så er det litt kult. Og plater vår kommer jo ut i begynnelsen av mars, ganske tidlig på året. Da. Så det er ganske kult å se at den blir husket på. Den har gjort såpass inntrykk da, at den blir husket på slutten av året når de oppsummerer. Så det er veldig kult. Hvilke planer har dere fremover nå? Nå skal vi gjøre denne Norges-turnéen etter nå.
Vi har vel vi skal spille frem til 21. februar. Og så har vi litt fri før vi drar til USA og skal på en turné med Mastodon og Gojira der. Og så blir det sommer og festivaler og spiller Europa rundt. Det er det som står på agendaen. Ja. Det høres veldig bra ut. Vi skal ta en liten titt på musikkvideoen deres Blodtørst. Ja. Den har jo blitt laget av en kar som heter Torius. Yes. Og han har jo studert animasjon her i Volda, faktisk. Det har han. Så vi tenker vel egentlig bare å snurre film. Ja. Da har vi fått inn Torius, skaperen bak musikkvideoen Blodtørst. Velkommen. Takk. Hvordan er det man lager en sånn film egentlig? Oi. ja, jeg kan forklare det kort da. Du må finne ut hva du skal gjøre, og så må du prøve å tegne litt bilder, sånn at du vet hvordan det skal se ut. Helst tegne litt skisser, så du kan vise til de som, som har bedt deg om å lage filmen. Sånn at alle er enige om at dette er kult, og så... I det tilfellet tegner en hele høyden tegner og redigerer litt i det. For denne musikkvideoen så vant du også Filmpolitiets kortfilmpris i 2012. Ja. Og da var du jo fortsatt student. Nei, det var egentlig vel akkurat ferdig. Da var du akkurat ferdig. Men veldig tidlig i karrieren da, så vant du en sånn pris. Hvordan var det? Nei, det var litt surrealistisk, for jeg regnte liksom ikke med å vinne, kanskje. Eller så jeg tenkte ikke så mye på det, høres litt rart ut kanskje. Jeg tenkte liksom ikke så mye på det, og så sto jeg der foran en høy med folk og takket litt for det. Så var det litt sånn rart på det. Men det var veldig kjekt. Det er jo, alle liker jo for anerkjennelse, og det gjør jo jeg også. Og jeg vil jo at alle skal se det jeg lager, så... Ja, og veldig fortjent. Ja, så det var jo super. Helt klart. Dere kjenner jo hverandre gjennom musikkmiljøet i Stavanger. Hvordan er det å skulle ha et profesjonelt forhold til en god kompis? Nå spør jeg dere begge. Det har jo vært ganske enkelt egentlig, hele tiden. Torius har alltid egentlig drevet på å tegne, i hvert fall. Så lenge jeg har kjent deg. Så det var veldig kult også, på en måte. Vi har gjort det med mange andre vi har jobbet med også tidligere. Så vi liksom jobber med folk vi kjenner. Det er veldig kjekt for oss også. Så enormt kult å få jobbe med Torius, som er jo helt enormt flinke. Så det er egentlig ganske lett. Vi har egentlig bare sagt litt sånn hva sangene handler om. Og så har egentlig Torius fått lov til å gjøre hva han vil. Og så har vi bare smilt og vært fornøyde. Så det har vel ikke vært så mye vanskeligere enn det? Nei, det har vært ganske lett. Ja. Vi maser litt på litt deadliner og sånn imellom. Ja. Men det er det vel Jonathan som har tatt seg av. Manager kanskje. Ja, ja jo, men det trengtes. Ja. Det trengs, vet du. Noen må mase. Nå har du bare noen timer til Kveldtak-konserten begynner. Mm. Og vi regner med at du skal vel dit, du også? Ja. Det skal jeg. Og avslutningsvis, hvorfor skal folk komme på konserten deres i kveld? Dere har 30 sekunder på dere. Oh, ja, vel. Dere må gjerne snakke rett til kvelden. Lenge. Nei, du må jo komme hvis du har lyst på et... Altså, hvis du har lyst til å gå på konsert, så må du komme på konsert. Ja, det lå veldig, veldig kult. Det ble veldig bra. Jeg hører at jeg har litt... Jeg tror oppmøtet ble dritbra. Mye billetter solgt. Det er jo første dagen av det her veka. Du må komme ut og kickstarte driden. Kveldtak kommer til å kickstarte veka i kveld. Vi sier takk for oss, og vi ses på lørdag. Ha det så fint.